Gange, og velkommen til deg, Irene, fra Oppstartslos. Veldig flott at dere er så positive til å bidra med å holde sånne små, korte webinarer for oss her i Start. Tusen takk. Vi er veldig glad at vi får være med på dette. Vi synes det er veldig kjekt at dere lager sånne webinar, som også gjør at det blir enklere for bedrifter å starte opp og få en bedre start. Så i dag så skal jeg snakke om økonomistyring i egen bedrift. Jeg skal bare fortelle litt om min bakgrunn. Som sagt, jeg heter Irene Høyland Berg. Min bakgrunn, jeg har vært gründer i 28 år. Jeg var med å starte Norges største dagligvarebutikk. Der fikk jeg så stor interesse for dagligvarebransjen at jeg startet min egen Rema 1000-butikk. Var en av de første jentene i Norge, det var bare meg og gutta. Vi jobbet døgnet rundt. Etter mange år i Rema 1000 så var jeg så heldig å få anledning til å starte med sko. Og det var i sentrum i Akersgaten. Og det var et franchisekonsept som jeg har, som heter Bianco. Og der startet jeg i 2000. Etter noen få år så åpnet jeg tre andre butikker som de Bianco-butikkene har jeg drevet i 20 år. Samt at jeg har vært med å starte en bilbutikken til mannen min som jeg fortsatt driver. Og et eiendomsselskap parallelt med skobutikkene. Så det har vært en veldig fantastisk reise. Ja, men nok om meg. Vi er som sagt et lite team på 4 stykk, skal bli 5. Og det vi jobber med i DNB Oppstartslos, det er at vi gir råd og hjelper alle som har en idé, ønsker å starte for seg selv, og ønsker sparing for videre vekst. Så DNB ser dette som et samfunnsansvar for å være med og bidra sånn at det er flere som lykkes. Så det er bare å ta kontakt med oss i DNB Oppstartslos. Ja, og det er jo sånn at 500 000 drømmer om å starte for seg selv. Og hvert år så starter mellom 50 og 65 000 bedrifter opp virksomhet. Men dessverre så faller 50% bort etter bare ett år. 70% faller bort etter 5 år. Og ca. 10% av skalerbare startups mislykkes. Og hvorfor er det sånn? Det vi ser det er at det er 5 fellestrekk for bedriftseiere, gründere som starter opp. Det er at det er veldig dårlig forberedelse, utfordringer rundt økonomistyring, team og nettverk, endringsvillighet og overoptimister. Så når det gjelder dårlig forberedelse, det mange gjør feil her, det er at de bruker ikke nok tid på planlegging. Så det som er viktig, det er at en må planlegge og bruke nok undersøkelser og sjekke ut om det er behov for produkter i markedet. Og om det er betalingsvillighet for produkter. Så jeg vil absolutt anbefale å opparbeide en god detaljert forretningsplan, sånn at en har en forretningsplan til å styre bedriften etter og kan gjøre korrigeringer. En annen ting vi ser utfordringer, det er jo, som jeg sa i sted, økonomistyring. Og her er det faktisk veldig mange som ikke bruker nok tid på budsjetter, og mange setter ikke opp budsjetter i det hele tatt. Mange overdriver, er for overoptimistiske og har alt for høye forventninger i bedriften på inntekter. Og bruker for mye penger på oppstartskostnader. Så det er veldig viktig at en har gode rutiner med en gang, og nok kompetanse, altså den som skal drive med økonomistyring i bedriften, har nok kompetanse.
Og så ser vi en annen ting, det er jo likviditet. At en har ikke kontroll over kontantstrømmen og kapitalen. Nei, og arbeidskapitalen. Så ja. En annen ting som vi ser, det er jo at det er et feil sammensetning, eller at en ikke har nok kompetanse i teamet. Så det er viktig liksom å kartlegge i forretningsplanen, hva kreves det for å starte denne virksomheten? Kanskje vi kan få oppsøke sånn som for eksempel Start nå, et nettverk, en mentorordning, at en ser litt grann, og til og med nå, så er det viktig på en måte å se hvorfor lykkes noen, og hvorfor lykkes ikke noen. Kanskje en kan ta kontakt med de som lykkes, hva er årsaken til de lykkes, og lære litt av de. Og så er jo vi mennesker veldig sånn vanedyr. Mye av det vi gjør går på autopilot. Det er veldig viktig på en måte en starter opp bedrift, det er at en endrer seg etter markedet. Gjerne være tett på med tester på hvem er det som skal kjøpe produktet. Sånn at den får på en måte lagt et produkt til den kunden, eller om det er en tjeneste. Så at den bruker tid på det. Og klart at nå går vi jo inn i en tid også, der at vi må se på bærekraftig. At vi må bygge opp en bærekraftig forretningsplan og implementere FNs bærekraftige mål. Altså hva er som passer i min virksomhet, disse bærekraftige mål er viktig, sånn at det, på en måte, jeg har det implementert. Det blir mer og mer viktig nå. En annen ting som går galt, det er overoptimistisk. Det er at en tror det går mye bedre enn en det gjør, og da er det mye bedre å ha et mer nøkteren budsjett, sånn at en på en måte starter opp. Med, og så er det mye bedre å få en overraskelse når ting går mye, mye bedre. Ja, skal vi se. Så var det neste. Her ser vi en som sliter veldig. Han gruer seg hver gang til å drive med økonomi og regnskap og den biten. Men klart når en skal starte opp egen bedrift, så er det jo veldig mye å tenke på. Så nå skal jeg prøve å gi dere så god oversikt som jeg kan. Sånn at hvis, om dere har en bedrift i dag, eller ønsker å starte opp, så kan jeg, skal jeg forklare dere nå hva som er viktig å ha på plass. Så det viktigste når en starter opp, det er jo å få kontroll på økonomien. Og en stor del av god økonomistyring handler jo om å planlegge. Altså jeg må planlegge hvilke mål bedriften har for fremtiden, og hvordan du skal nå disse på en realistisk måte. Så agendaen i dag er at vi skal se på budsjett og regnskap, hvordan du kan ha kontroll på inntekter, og hvordan du kan ha kontroll på utgifter. Her ser dere en gründer som er kjempefornøyd. Hun har et team og forteller om hva er målet til bedriften og omsetningsmål. Så hun er veldig, veldig engasjert, elsker å inspirere de ansatte. Og det er tre viktige budsjetter en må ha på plass, egentlig hele tiden. Men klart i starten så er det viktig å ha på plass et investeringsbudsjett. Driftsbudsjett må en ha med hele tiden, og det må en ha med likviditetsbudsjett også. Når det gjelder investeringsbudsjett, dette budsjettet her skal vise hvilke kapitalbehov bedriften trenger når den skal starte opp. Om det er en tjenestebedrift, eller det er en bedrift du har kjøpt, eller en klesbutikk eller en restaurant, så er det viktig å få på plass hva kreves det av alt av innredning, av produkter, kanskje du må ha noen til å lage en hjemmeside for deg, kaffemaskiner, så alle investeringer du trenger ved oppstart skal være her. Jeg skal også vise i dette budsjettet, er det oppsparte midler som egenkapital, eller er det bankfinansiert som du trenger for å starte opp. Så du kan si at når du skal komme til banken for å søke oppstartslån, så vil banken se på en detaljert forretningsplan,
og se på dine, altså hvor stort er kapitalbehovet, og hvor mye egenkapital du også har ved oppstart. Og så er det et driftsbudsjett. Her skal du etter beste evne få oversikt over inntektene og kostnadene kommende år. Og her kan du være smart og få hjelp av en regnskapsfører. For min del, så har, når jeg har satt opp skulle åpne mange av de nye butikkene, sånn som den ene skobutikken, så kartla jeg liksom, når jeg skulle starte opp i Drammen, så kartla jeg hva er det de konkurrerende skobutikkene har i omsetning, og erfaringer fra andre Bianco-butikker som hadde den sånn cirka antall innbyggere, for å på en måte lage et realistisk budsjett. For her er det veldig viktig å ha et mest mulig realistisk budsjett. Og jeg har alltid på en måte vært opptatt av å ha et tre forskjellige, det er break-even budsjett, et overoptimistisk budsjett og et veldig realistisk budsjett. Men bedriftsbudsjettet er et budsjett som du skal styre etter. Og du må endre kurs om nødvendig. For eksempel at hvis det er sånn at det går veldig bra med virksomheten, at du omsetter for mer enn budsjett, så må du gjøre korrigeringer, kanskje ha flere ansatte. Og det er viktig også, å, når du setter opp et budsjett, det er at du går litt i dybden. Sånn som når vi startet opp den bilbutikken, meg og mannen min, så lagde vi så detaljert budsjett på at vi fant ut hvor mange biler måtte vi selge hver dag, og hva var minimumskostnaden vi måtte ha i fortjeneste per bil for å gå i break-even. Sånn at vi får en veldig sånn detaljert styring. Og når det gjelder skobutikkene, så er jeg veldig opptatt av å ha et månedsbudsjett, ukesbudsjett og dagsbudsjett. Når dere òg, en annen ting som er viktig, det er å kartlegge. Jeg snakket litt om den, hvor mange sko må vi selge på en dag. Men det gjelder litt sånn tjeneste, og hvis dere driver med tjenestekalkyl òg, her må dere legge inn alle kostnadene hvis dere har firmabil. Du må for eksempel beregne antall timer du bruker på et prosjekt. Et tips her kan være at du bruker en slags stoppeklokke, sånn at du får styrt prosjektet riktig. Og i tillegg så må du ta med alle faste kostnader du har på et prosjekt. Det vil si forsikringer, eventuelt husleie hvis du leier et lokale. Ja, generelt faste kostnader her for å finne ut hvor mye er timeprisen du har i virksomheten. En annen viktig budsjett, det er jo likviditetsbudsjett. Her legger du inn når du får pengene inn på konto i budsjettet, og når utgiftene skal betales. For min del så har jeg hatt noe som heter kassakreditt, for at jeg har drevet sånn som med sko, så kjøpte jo jeg inn veldig store mengder i januar, februar, og det var jo sommervare, og da skulle ikke jeg selge de før i mai og juni og juli. Dette her er for at du får en god likviditetsstyring i bedriften, sånn at du aldri risikerer å gå tom for penger. Men så er det også veldig viktig å tenke på hvor mye kassakreditt trenger jeg, for det er jo ikke vits i å ha en for stor kassakreditt. Så det er viktig på en måte å styre bedriften etter minimalt med, hva skal jeg si, kreditt. For klart at alle utgifter blir jo en belast for bedriften. Men det er viktig å ha kontroll her, sånn at ikke vi går tom for penger. Så ha god kontantstyring. Så likviditetsbudsjett vil jeg si er kjempeviktig. Så har god kontroll på. Vanlige budsjettfeil er at en har for store, en er for overoptimistisk, en setter opp for lite kostnader i budsjettet,
ofte når en starter opp bedrift, så bør en eventuelt ha en konto som henter andre kostnader. For det koster ofte mye mer å starte opp en bedrift enn det en tror. Ikke minst arbeidskapasitet, for klart det er ekstremt mye jobb en må legge ned for at ting skal gå riktig veien. Og det samme er likviditet, nei, inntekter. Det er at en er for overoptimistiske på inntekter. Og mange glemmer likviditetsbudsjett. Jeg vil absolutt påpeke det er kjempeviktig å ha god likviditetskontroll. Så er en annen budsjettfeil det at folk mange bare baserer seg på fingeren i lufta. Så glemmer en på ukurante vare, avskrivninger og tapte fordringer. Så budsjett oppsummert, det er jo et budsjett er jo et forhåndsregnskap, et styringsverktøy, og det er jo talldelen av planleggingen din. Så jo bedre planlegging du har med budsjettene, og du styrer budsjettene riktig, jo bedre start og jo bedre virksomhet vil du få. Så er det jo sånn, når du driver, så er det viktig å etablere om du ønsker på en måte å ta regnskapet selv, eller du ønsker å sette det bort, så viser jo faktisk regnskapet hvordan det går med bedriften din. Altså regnskapet er jo kjempeviktig, det er jo et styringsredskap, sånn at det, med regnskapet det er jo fasiten, sånn at det, når du ser hvordan det virkelig har gått, i forhold til det driftsbudsjettet du har satt opp, og hvordan det virkelig har gått, så her kan du ta grep. Så jeg vil absolutt anbefale å ha gode rutiner internt med en gang. Og hvis du setter det bort, så er det viktig at du har gode rapporteringssystem. Du avtaler det med regnskapsføreren din, gjerne hver måned. For dette, da kan du endre kurs internt i bedriften med en gang. Og det er noe med å ha pulsen på bedriften, sant? På bedriften hele veien. Så jeg for min del har alltid vært veldig opptatt og inkludert de ansatte, sånn at de har alltid vært inkludert på hva er forventninger i bedriften. Hæ? Ja. Hva er forventningene til bedriften? Hvor skal vi hen? Sånn at de har fått den eierskapen. Det har vært veldig viktig for meg. Sånn i forhold til at her kan du korrigere sånn som på hvis du ligger for høyt på lønn. Her må du ta grep hvis du ser at du ikke ligger på budsjett. Så finnes det jo veldig mange effektive regnskapssystemer å få kjøpt. Jeg må jo si når jeg starter opp, så må jeg si at dette er natt og dag. Så jeg vil absolutt anbefale dere å ha sånn som for eksempel DNB-regnskap. Det finnes mange andre leverandører også, men det som jeg synes er veldig greit, sånn som alltid var viktig for min del, det er at jeg har alltid ønsket å ha alt på en plass. Jeg vil liksom ikke ha så mange å forholde meg til. Så det, her er det sånn at er du kunde i DNB da, så får du gratis integrasjon med din bedriftskonto med DNB-regnskap. Og her er det også, du kan chatte med en regnskapsfører med enkle ting, eller så kan du betale for å gå gjennom, hvis du vil ha en vurdering på om du har gjort det riktig, så har vi også eksterne regnskapsførere som kan gå gjennom og se på det du har gjort. Og det er jo veldig enkelt dette programmet, det er jo en egen app. Og hvis du er ute med bedriften og må kjøpe noe, for eksempel noen rekvisiter, så kan du skanne dette bilaget rett inn i regnskapet. Og det er enkle analyseverktøy, du legger inn de ulike leverandørene dine. Her kan du enkelt sette opp, du ser om noen kunder ikke betaler. Så absolutt å anbefale et enkelt regnskapsprogram.
Og her er det tre forskjellige programpakker DNB tilbyr. Mini, det er 129 kroner, men her må jeg bare påpeke at her er det maks 150 bilag. Så har du over 150 bilag og flere enn en ansatt, så vil jeg absolutt anbefale pluss den som koster 249 kroner i måneden. Så her ser dere, her kan dere sette opp prosjektet, dere kan gi tilbud til kunder. Ja, veldig, veldig. Og så er det også integrert hvis dere skal sende for eksempel moms og sånne ting til Altinn. Også det jeg også synes er veldig fint, det er veldig mange webinarfilmer som er sånn, kom i gang med fakturering. Hvordan sende MVA, hvordan sende en årsoppgave, selvangivelse. Men klart, første gangen en skal ta en årsoppgave, så vil jeg absolutt anbefale at en regnskapsfører ser over, sånn at en kan føle seg trygg på det en har gjort. Ja. Og så skal jeg snakke litt på å ha kontroll på inntektene. Og det som er viktig her, det er jo å skaffe penger i kassa så raskt som mulig. Så etabler gode faktureringsrutiner. Så med en gang du har gjort jobben, send ut faktura med en gang. Og klart at her kan du også etablere VIPS-ordninger, og altså, det blir mer og mer vanlig at bedrifter betaler med VIPS. Og klart at det, nå i oppstarten så vil det være veldig viktig å få en god kontantstyring i bedriften. Og det kan en jo etablere med å snakke med kundene, sånn at en får til gode ordninger og si at jeg er helt nyoppstartet. Jeg håper dere får betalt fakturaen så fort som mulig. Så god dialog er kjempeviktig. Og etabler gode rutiner, sant? Følg opp, ha faste dager der du driver med fakturering. Og send purring med en gang du ser noen ikke har betalt. Reduser kredittid til kunder, ha egentlig, det er veldig, veldig viktig. Og ha riktige kunder. Kredittsjekk kunder på forhånd, avbryt oppdrag av leveranse på kunder dere ser ikke betaler, og kvitt deg med dårlige betalere. Og det er jo sånn at en kan jo faktisk gjøre litt sånn research og sjekke opp om hvem er det. Noen ganger kan det være greit å ha kanskje litt større kunder også, som, for da har dere liksom jevn kontantstrøm inn i bedriften. Og gjerne litt større oppdrag. Ja, så det er jo noe som dere hver enkelt må vurdere hva som passer din bedrift best. Men det som er viktig, det er evaluer jevnlig prisene. Jeg vil liksom, så jeg synes er viktig, alltid vært viktig for meg da, det at det alltid når jeg har drevet for eksempel de skobutikkene, så ville jeg kun ha to salg. Det var litt for det at jeg ville på en måte ikke jobbe i et konsept der vi hadde for mye salg, for da kan kundene bli liksom sånn, ja, er det ikke salg her igjen? Så husk liksom, hvis dere bygger opp en bedrift, heller bygg opp et verdiforslag. Altså, gjør noe unikt. Er du spesialist på et område? Ta også bygg heller en merkevare i bedriften som gjør at du er unik på den, for da kundene generelt er jeg ikke så opptatt av pris, de er bare opptatt av at du kommer på jobb, du leverer et produkt, og at du er effektiv så, og tilgjengelig. Så bygg opp bedriften din med et litt sånn unikt verdiforslag, og bygg opp en merkevare sånn at du klarer ikke bli så priselastisk, altså så prisomfintlig. Så det er mye. Da. Så skal vi se. Ja, så her snakker vi litt i stad, men altså her er det jo hvis du klarer å få lengre kredittid på dine varer hos leverandørene dine, og kortere på kundene dine, så klart dette vil jo være bedre for deg. Så skal vi snakke om å ha kontroll på utgiftene.
Kontroll på utgiftene, ja. Effektiv ressursbruk. God lagerstyring, altså det vil si det at hvis du driver i en virksomhet der det at du klarer å kartlegge kundens behov, at du kan kartlegge nesten et halvt år i fremtiden, du kan ta kontakt med kunderne, hva er det dere ønsker, hvor mye tror dere kommer til å kjøpe av meg. Jeg for min del har alltid vært veldig viktig på omløpshastighet, sant? Hva er det jeg trenger brukt analyseverktøy for å se på at jeg alltid til enhver tid har riktig vare inne, melk- og brødvare. Sant? Det er veldig kostbart for en bedrift å ha død kapital og binde opp. For klart at her er jo ofte mange går over ende at de har ikke god nok styring, ikke godt nok teknologi kanskje, som gjør at de klarer å se på kundens hva det de ønsker. Så etablerer gode rutiner her, gjerne ha analyse, sånn som jeg hadde sånn rapporteringssystem, jeg gikk inn hele veien hver dag, hva var vi solgt i går, hva skal det ha påfyll av, sant? Kjempeviktig. Så å kartlegge, er du i en bransje der du ser at du trenger, oi, dette må vi ha, er det noen trender, er det noe nytt, så liksom oppsøk liksom andre, hva er det konkurrentene gjør, jo konkurrentene får tak i det, hva er det konkurrentene i utlandet gjør, sant? Altså hele veien, altså det er så viktig også, det er liksom være tilknyttet de fagområdene, eller de fagbladene, de lastende podcaster, altså oppsøk virksomheter, som gjør det veldig bra. Og så en annen ting er viktig, det er å ta forskuddsbetaling på bestillingsvaret. For eksempel hvis du driver en virksomhet der at du har kunnet bestille noen spesialvindu, så er det viktig på en måte å ta seg godt betalt på forhånd før kunden får varene. Det er mange som går over ende her. For eksempel kunden ber om ekstra jobbing, og så har du ikke sendt en mail til kunden at hvis de bestiller utenom det som er avtalt, så må du sende en mail som kunden bekrefter tilbake. Jeg bekrefter at dere gjør en ekstra jobb her. Så pass på gode kontrakter her. Og så er det viktig med å passe på leverandører og kreditorer. Velg effektive leverandører, og det vil si at du må ha leverandører som leverer varene. For klart at dine kunder er jo avhengig av at du har varene på lager. Så her må dere, det er bedre å nesten ha tre gode leverandører enn 10 leverandører, og 50% av de varene, leverandørene ikke leverer produkter. Som jeg snakket litt om i sted, forhandle om kredittid. Og en annen ting som er viktig, det er at dine leverandører er jo avhengig av å ha en god dialog. Så vær veldig viktig for deg, det er at si fra hvis du har betalingsproblemer. Sånn som for eksempel nå har vi jo gått igjennom en tøff fase med covid, og jeg selv har jo jobbet kun i DNB i ett år, og klart at ifra og alltid, eller ting har jo alltid gått greit, men det var jo tøft når vi måtte stenge og gårdeieren var ikke villig til å gå ned på husleie. Det tok jo litt tid for myndighetene kom på banen med støtteordninger, men klart det var jo liten, hva skal jeg si, det var jo lite støtte vi fikk i forhold til de store faste kostnadene jeg hadde på butikkene, men klart at det da for min del har det vært viktig at jeg har hatt en god egenkapital. Alltid vært veldig bevisst på aldri tatt ut for mye i bedriften for å ruste meg til dårlige tider. Så det er litt sånn som jeg tenker, hvis dere driver i en virksomhet med flere eiere, så vil jeg absolutt anbefale at dere har gode avtaler dere imellom, sånn at dere ikke tapper selskapet. Så det vil jeg virkelig anbefale. Så ikke tull med staten sine penger. Så her er det viktig å ha god kontroll når forskuddsskatten, og skatten skal betales.
Og så som jeg snakket litt i sted om, hvis du har behov, så ta og etabler en kassakreditt eller et oppstartslån ved oppstart av bedriften. Så er det noen spørsmål? Nå har jeg pratet lenge. Det er ingen spørsmål i chatten, men det kan jo hende noen har noen spørsmål nå i etterkant, og det er fullt mulig å slå muten for å stille spørsmål fysisk hvis dere ønsker det. Så bra. Jeg synes jo i utgangspunktet at det her har gitt mange gode svar, og det som er bra, det er jo at Irene faktisk bruker selvlært erfaring, så det synes jeg er, da blir det liksom ekstra spennende, gir en mer verdi da, i det man lærer ut da. Skal vi se. Nå er resten av møtet spørsmål og svar, er det en som spør om noe her nå? Ja, det er det. Det som jeg tenker at du har jo poengtert veldig sånn oppsummert, sånn kontrakt, pass på at dere skriver kontrakter, både med de dere skal gjøre oppdrag for, eller selge en tjeneste til, eller leverandører for den saks skyld. Så jeg synes du har hatt veldig mange sånn to the point, rett og slett. Og så vil jeg bare informere om at i morgen, for du nevnte også skatt, det er viktig at man betaler skatt i tide, eller rett og slett ikke tull med det offentlige. Betal moms og skatt til tiden. I tillegg til det, så hvis dere har noen spørsmål i forhold til skatt, så har vi en sånn spørreteam i morgen. Det er begrenset med plasser, men der kan man stille direkte spørsmål til en regnskapsfører, om, spesielt da om skatt. Da. Så det er bare fortsatt å melde seg på, for vi har noen få ledige plasser igjen. Men nå ser jeg det at det kommer inn noen spørsmål der. Ja, så hyggelig. Ja. For det første, får vi opptak? Ja. Og så er det Helene Melby Stølen spør, har du noen formening om hvor høy rente man burde beregne på bedriftslån i budsjettet? Ja, det var et godt spørsmål. Du kan si at det kommer veldig an på hvor mye egenkapital, det er liksom parallelt med egenkapital det skyter inn, men for min del så har det låget på 5% i bedriftslån. Så ja, var det greit? Ja. Helene, fikk du svar på det du lurte på? Flott, ja. Og så, hva var den største feilen du gjorde i oppstart? Hvem var din viktigste partner? Ja, min viktigste partner var nok min mann. Ja, for at min, altså, du kan si at jeg var jo veldig ung, og klart at jeg var jo 22-23 år når jeg jobbet. Den største feilen var vel at jeg ikke hadde gode nok rutiner, for at jeg kom inn i et godt system, men du ble veldig, Rema 1000 var veldig sånn, du må klare deg selv, så jeg skulle ønske på en måte at de hadde, for jeg tok jo, jeg må jo si ærlig at jeg tok veldig mange ansatte for stjeling og underslag, og da skulle jeg ønske at jeg hadde et litt bedre verktøy, ja, hvis du ikke skjønner. Så det er gode rutiner, avvik, sant? Avvik på innkjøp, hvis du liksom ser at det er en periode, har du kjøpt mye, og hvis du ser det store avvik, så må man liksom stille spørsmål, oi, hvorfor er det store avvik, sant? Og da så er det viktig liksom å bare ha godt samarbeid med regnskapsføreren, hvis det er for store avvik, og stille spørsmål. Det er vel den kanskje, som jeg har lært veldig mye av da, så for min del så har jeg alltid hatt veldig mye varetelling i bedriftene jeg har jobbet, eller som jeg har hatt da. Det er jo det du egentlig sier, det er jo å ha kontroll over butikken din da.
Det Ja. det betyr noe. Og der jeg ser også Ella spurte hvordan jobbet du med regnskapsfører? Og det er jo mest sannsynlig at man også der har man en god dialog med regnskapsfører og har kontroll i butikken, så ja. Ja, absolutt. Og så er det jo, jeg har vært veldig opptatt av bruttofortjeneste, sant? Altså, hvis du er i en virksomhet, du kan, jeg elsker jo konkurranse, sant? Så hvis du kan se på den virksomheten, på lønnsprosent, sant? På hvis du ikke har for stort svinn, så at du kan gå litt i detaljer da, sånn, og omløpshastighet, sånn at du har noen sånne, ja, det synes jeg litt viktig da. Ja. Ja, man kan jo, uansett hvor stor bedrift man da, så kan man lave seg noen kopier da, som man yes. bruker som målebarometer, og så kan man konkurrere litt med seg selv også, selv om man kanskje driver bare for seg selv, så er det noe med å, det, liksom, for da har man også kontroll hvis man har noe å måle etter, så også kan man gjøre med konkurranse med seg selv, at man skal, kanskje kan være bedre måten etter, eller et eller annet sånt noe. Så det... Når du snakker om konkurranse, så er det jo mulig å lave konkurranse med seg selv. Ja, absolutt, absolutt. Og så vil jeg bare si det, at etter dere har hørt DNB Oppstartslos prate, så håper jeg at dere rett og slett tar kontakt. Og her har vi Kristin til venstre, meg, Irene i midten, og Sigrid er jo barselpermisjon. Men nå er Elena og Olle også. Olle er ikke med her nå, han var ikke der når vi tog bildet. Men ta kontakt, altså vi kan hjelpe til med veldig mye. Altså det er jo en slags sparing, så bare ta kontakt, så har vi mange fine verktøy som kan hjelpe dere på sparing. Og, ja, så bare ta kontakt. Ja. Så bra.